Hei alle sammen, dere, fort før jeg begynner offisielle videoen. Jeg har lyst til å spørre dere om dere kan kommentere under noen videoønsker. Hva slags videoer har dere lyst til å se meg lage, og hva slags videoer har dere likt at jeg har laget? Jeg vil gjerne få litt ideer av dere, sånn at jeg også lager videoer dere liker, og hva jeg liker, og liker det best på norsk eller engelsk. Så ja, da håper jeg dere liker taggen, og så kan vi bare hoppe rett inn i den. Hallo alle sammen! Så jeg så nettopp Sanne på YouTube, Sanne Skar, bare søk opp henne så kommer hun sikkert med en gang, gjøre en tag med Selina, Selina Karine, det er bare å søke henne også. Dere vet sikkert hvem det er. Og de gjorde Would You Rather tag. Der er de! Woohoo! Og jeg synes den så kjempemorsom ut, så da tenkte jeg at da vil jeg gjøre den også. Så da tenkte jeg at jeg skal gjøre den på norsk, selv om den egentlig er startet på engelsk. Jeg er ikke 100% sikker på hvem som startet den, men jeg skal prøve å oversette spørsmålene, og så håper jeg du liker videoen. Ok, så det første spørsmålet er, ville du heller gått ut med på en måte messy hair, altså ugjort hår, og fin sminke, eller med fint hår og ingen sminke? Der måtte jeg ha valgt, jeg ville heller gått med fint hår og ingen sminke. Jeg legger alt i håret mitt. Nei, det er veldig plain og sånne ting, men det må være på en måte dusjet, det må være på en måte børstet, eller så blir jeg veldig ukomfortabel. Sminke liker jeg å holde på med, men det er ikke noe sånn at det er et must. Det er ikke sånn at jeg bare må ha sminke hver dag. Det er ofte jeg går på skolen uten sminke og sånne ting, så jeg ville nok hatt i hvert fall vaska og fint hår. Ok, spørsmål nummer to. Ville du heller shave, altså barbert bort øynbrynene dine, eller at øyevippene falt ut? Åh, gure mala. Jeg ville nok tatt bort øynbrynene, tror jeg, fordi det er veldig vanskelig å sette på falske øyevipper uten noe vipper å sette de på. Og øynbryn hadde jeg bare fått lært meg å fylle inn skikkelig. Så ja, jeg ville nok tatt bort øynbrynene. Ville du heller bare handle på Mac, eller bare handle på Sephora for resten av livet? Jeg ville bare, altså hvis vi tenker realistisk i Norge, Mac, fordi vi har ikke Sephora, men om Sephora var tilgjengelig, så ville jeg handle bare på Sephora. De har så mange merker der, så mange forskjellige merker. Så mye jeg har lyst til å prøve. Hourglass, Tarte, kjempe mye forskjellig, så Sephora. Ville du heller hatt, ok, spørsmål 4. Ville du heller brukt lipgloss lipliner-looken, eller hatt en 80-tals perm, altså sånn perm på håret? Jeg ville nok heller brukt lipgloss lipliner-looken, bare fordi håret mitt må være sånn som jeg liker det. Jeg er skikkelig, skikkelig, jeg har komplekser når det kommer til håret mitt. Jeg har vært livet for å klippe det når jeg var yngre, og ja, nei. Håret mitt må være sånn som jeg liker å ha det. Åh, spørsmål nummer 5. Dette er så irriterende. Ville du heller gått ut av huset med en tydelig foundation-strek, altså at du skikkelig ser foundation, eller med overgjort blush? Jeg ville heller hatt overgjort blush hvilken som helst dag i uka. Foundation-linjer? Nei. Nei, nei, nei. Det er et absolutt no-no. Det er, nei, masse blush. Kjør på. Ok, jeg har veldig, veldig, veldig lyst til å høre deres svar nede i kommentarfeltet. Eller om dere har lyst til å gjøre det, så bare jeg tagger alle og alt det der. Det var veldig, veldig morsomt å gjøre. Noen spørsmål er veldig, veldig lette, mens andre er veldig vanskelige. Dere må også gå og se på Selina og Sanne sin video, så ikke dere har sett den, selv om dere helt sikkert har det. Og så håper jeg dere likte videoen, og si ifra om dere har lyst til å se noen andre tagge-videoer, så gjør jeg det gjerne den. Tusen takk for at du så på, og vi snakkes siden. Ha det!